Det er Hun er 33 nå, snart 34. Så, bruker du der av Nvidia-greien, eller? Ja, men det står at den filmer på desktop, siden Minecraft ikke er et spill, står det. Ja. Det er jo et spill, men tar ikke opp som et spill. Takk opp Witcher heller, liksom. Det er mange spiller jeg ikke tar opp på. Men det er samme flapstammen, da. Funker jo fett, altså, liksom. Ja. Forskjellen på det er at Fraps tar 200 GB å filme en time. Det her tar 10. Ja. Det er digg. Det er guts, da. Men noen ganger er det underover. Har jeg virkelig filmet lenge nå? Har jeg filmet feil? Har jeg skjedd noe? Men nei da, det er like bra, da. Men jeg tror at det har skjedd noe feil med det, liksom. Hæ? Men har du lastet den jævla tekstepakken, eller glemte det sist? Jeg glemte det. Kanskje jeg får vise deg den tekstepakken, eller kan du laste den hele? Kan prøve å finne en link jeg skal sende til. Gjør det. 19 holder, ass. 20, faktisk. Holder i massevis. Var det gøy med det der, dere hadde noe for noen dager siden, eller? Hva da? Og det der grunnekamp-greiene? Ja. Nei. Dere... Gjorde dere noe av det dere skulle, da? Jeg og Morten var jo på gruppe, men vi lagde en sånn jævla dør som produserte strøm hver gang du lukket den opp. Men jeg vet ikke om den jævla ideen funker, da, men... Det hørtes veldig ut som at det ikke hadde funket. Det er sånn hjul inni veggen, da. Jeg har tid om å sin idé. Ja, når du åpner døra, så er det liksom en tråd til det jævla hjulet, da. Og det hjulet produserer strøm, så hver gang du åpner døra, så drar liksom den tråden i hjulet, så det begynner å rulle og produsere strøm. Mm. Og da går den strømmen ned til varmekablene for å varme opp gulvet. Men... Så hvis det er kaldt på gulvet, så må du bare stå og åpne opp den døra jævlig mange ganger. Ja, det var akkurat det jeg tenkte bare. Ah, hvis du fryser, ja. Så får du stå og åpne den jævla døra. Bare større og røsker i døra, vet du. Bare, jeg får trent armene i tillegg, vet du. Ja, men det er jo det der som skjer. Fordel. Fordel biceps. Må jeg ha sticks for å lage stike? Ja, det er bare sticks. Du lager, det, ja. Du lager en H, tror jeg, med sticks. Hvis jeg ikke det er helt feil. Nå går jeg på eventyr. Morten på eventyr. Jeg bare lurte på noe. Det er sånn der gress som gror. Liksom sånn... På bakken her. Er det sånn at det gror sånn sakte men sikkert opp igjen, eller er det sånn at det forsvinner hver gang du slår vekk? Det gror opp, da. Ja. Jeg mener liksom ugress, det liksom. Nei, sånn gress. Sånn som du kan få seeds av, liksom. Ja. Nei, det tror jeg ikke gror opp igjen. Hvis jeg sier sånn luke som du kan åpne og lukke, vet du. Hvordan lager man det? Sånn ved, sånn... Ja, sånn... Ja, ikke sånn... Er det ikke vanlig wood... Du lager en slags dør, bare sidelengt, liksom? Tror du det var det, ja? Nei, ikke port med sånn der... luke.
Ja, jeg vet det, jeg vet det. Men jeg trodde det var wood bare nede, ja. Sånn på den nederste. På den nederste og den midterste. Ja, det kan... Ja, ja, det er det. Det er det, det er det. Du mener sånn ned i bakken, ikke sant? Ja. Ja, ja, det er nederste og midterste. Raden. Helt fint. Ok. Nei, siden Tobbe brukte Christian sin TP, så kan jeg bruke Tobbe sin, ikke sant? Ja, men han hadde brukt sin også. Det var derfor han brukte min. Var det noen som drepte en gris nå? Kanskje det. Hvor er det sånn? Jeg må bare gå hele veien tilbake for fader Jakob. Skal du veien nå? Bra, Martin. Flink ut. Nå er du flink. Jeg husker veien. Var ikke det, vet du, men du banna ikke. Det er for å være flink. Ok, greit. Ta den der, hvordan jeg lager luken av til. Du tar alle de nederste med wood og de midterste med wood. De tre midterste og de tre nederste. Takk. Was it that? Det var det. Hvis det var den du skulle ha. Ja, det var det. Ok. Går jeg ned i den lange juletingen til Eskild. Den er dyp. Men gutta, jeg spiller jo på is. Ja, det gjør vi. Den er ikke litt så spørring. Enda verre for meg, vet du. Jeg lager en jævla vegg, jeg. Med sånne quartz. Ta den kolen her, ja. Skal jeg lage sånn city wall med quartz, så kan det være sånn der utgang, liksom. Ja, sånn, ja. Kan jeg lage det? Kan du stå inn? Hvis du har lyst til å bruke din tid på det. Hvis du har lyst til å hjelpe til, så kan du gjøre akkurat det. Akkurat nå så er jeg miner sånn. Jeg mente det som items, jeg. Åja. Du fikk jo 4 stack quartz av meg. Ja. Jeg har fått en del quartz av meg også. Da blir det nether mining, boys. Det er dritkjedelig. No shit, da, eller? Nei, skal jeg gjøre det? Der, ja. Takk. Det er litt digg, det. Bare... Slipp å stå der og ikke se en drit. Bare faen deg kvelden, og så bare yes! Der er det lapis, ja. Lapis lazuli. Den kunne jeg ha tenkt meg. Da røk den, ja. Det blir fint, den veggen der. Hva skal vi kalle byen hos? Det er Nøtteby, ikke sant? Mhm. Er det ikke noen alt jeg heter? Jo. De tre andre gangene hyper. Skal jeg bare kalle den for Nøtteby, eller Nøtteby og så et eller annet sesong 3, eller hva det er? Det er sesong 3 også. Ja. Ja, skriver CS3. Og det her var faktisk et sinnssykt fint bilde. Det må jeg bare ta bildet. Etterpå. Se på...
Jeg tar det med i videoen nå, ja. Fytte grisen, se på det her, da. Det var fint. Damn. Det på kvelden. Lager du bilder på Minecraft? Nei, jeg tar sånn som jeg kan bruke til thumbnail. Åja, jeg trodde du mente sånn... For jeg orker ikke å ha samme driten på thumbnail, men blir litt kjedelig, liksom, bare sånn. Episode 1, 2, 3, 4, 5, liksom. Det er det eneste som skjer, liksom. Det er litt greit å ha litt forskjellige bilder. Ja. Forskjellige vinkler og sånt. Og sånt. Hva kan jeg gjøre det etterpå? Nei, men da begynner tiden å renne ut, så... Ta litt til da, så skal jeg bare ta ned resten av oaken, og så... Det blir ikke mer enn 6 minutter til uansett, da. Nei. Max. Ja, jeg holder det. Men jeg henger opp sånn skilt siden av døra mi. Christian... Hus. Og så kan Nei. Du gjøre det på deres. Nøttebo. Og ja, siden det ikke bare er mitt hus, liksom, det er sånn greier der. Nei, men det er en nøttehus. Fin overskrekk. Nøttebo? Ja. Bare rett ut? Ja. I et ord? Ja. Jeg vet ikke om det er helt riktig, men det er samme faen. Samme! Hvem bryr seg om grammatikk? Ikke vi. Eller Benrik. Hva faen er grammatikk? Er ikke det sånn matta? Trudde. Er ikke algebra og grammatikk liksom... Det er brødre. Jeg tror det er det, altså. Det er brødre. Ja. Akkurat sånn. Tok du sidsa jeg hadde i gården min, Morten? Ja. Hva ja? Trudde det var det du mente, eller? Ja, nei, det går fint. Jeg misser ikke det. Det er et place uten min. Tok du med å ha det i kjesten, eller drept du i det? Jeg visste ikke at du hadde noe i kjesten, jeg. Da kan den der 7 i kjesten. Men Eskil og Morten, dere må begynne å bli ferdige med tingene dere driver med, altså, for vi... Ja, hver gang jeg filmer sånn noe som det her, så må jeg alltid huske på å logge ut i nærheten av det, eller liksom. Sånn at jeg husker hva, ja, hva, så jeg husker liksom hva jeg drev med. Så ikke så begynner jeg på noe nytt. Så jeg skal logge ut inn i minen her? Du kan gjøre det. Det har ikke jeg så lyst til, altså. Du har TP neste episode, så. Ja, men nå fikk dere TP til sist gang, sånn, for å komme seg hjem. Ja, men det er jo ikke før på slutten. Nei, jeg trodde det var slutten nå, ja, da. Er det ikke slutten nå? Nei, ikke det at jeg vil slutte. Nå. Ja, og jeg da, nå. Teleportere deg hjem når du vil, Morten. Ja, siden Tobbe ikke er her. Det er du fornøyd. Ha det, Tobbe! Ingen liker Tobbe. Dessverre så må jeg like. Dessverre. Neida. Han er der. Han er. Ok, hvem er det som skiftet seg nå? Du fikk med deg hva vi sa nå. Ja. Ja. Hva sa vi? Ikke spør. Jo. Nei. Vi må slutte å filme om 3 minutter, så... Noen gikk... Ble du ferdig med det du drev med, Tobbe? Jeg var også på båten og spiste. Ja, men teleporter dere hit. Så du skulle trene, da? Jeg brukte appen min, altså... La meg teleportere dere hjem hvis dere ville! Oh my god, da kommer jeg til drukne, for jeg ikke følger med å gjespe på en gang. Morten, du kan tepe på igjen. Tobbe, ikke vær en jævla penis. Sorry. Han skal være en styggis. Det er rasistisk for stygge peniser. Her forresten. Det er rasistisk for trynet i dag. Liker dere huset mitt, da? Nei. Det ser ut som en bender. Det er grusomt stygt!
Du ser ut som en båt som er designet som en penis. Båt? Ja, kom, gå mot det andre huset mitt. Nei, jeg kommer til å dø. Gå mot det huset mitt, Tobbe. Gå mot huset mitt. Ditt, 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 ditt. Her? Forbi huset ditt, og så bort ditt. Mm. Og så snur du deg når du kommer forbi huset ditt. Og så titter du på hva det ser ut som. Det ser ut som at oppe i toppen, så er det der sjaffen ja. Som sitter. Og så ser det ut som at det er designet som en tis. Det eneste det mangler er noe sånn jeg kan tenne på, så ser det ut som en brennende penis. Kristian, kom hit da. Ja, men nå skal alle hjem hit, fordi nå skal jeg ned og ete. Hei, hei, hei! Men alle sammen lever. Sånn... Morten kan teleportere seg. Oi, ja, det er lett med alle livet, da. Du kan trepe til meg. Synd. Synd det, Morten. Da ble løping på deg. Kan trepe deg. Nei, skal dere spille Cancer Stroke? Eller Girls Mode, hvis du vil det. Jeg skal kva med. Jeg fikk akkurat takke i Iron, ja. Tobbe, jeg synes at du skal kjøpe det farming som leter. Ja, Tobbe, du må kjøpe. Faen, jeg glemte! Er det 2016? Nei, 25. Det kommer ikke når 2016. Hold kjeft. Takk for at du så på, og så ses vi i neste episode.